Hei! Nå skal jeg komme med et par tips til deg som har lyst til å lære deg å gå paddling. Paddling er krabbegiret. Da bruker jeg den når farten er relativt låg. Punkt 1. Ha god vinkel i beina. Det er veldig mye lettere å skape god kraft med vinkel i beina enn på strake bein. Punkt 2. Bruk begge bein. Dette gjør du ved å flytte tyngdepunktet fra ski til ski. Kjenn at du har skiet godt under deg. Punkt 3. Ha stabil overkropp. Kjenn at du bruker magemusklene i dag stavene går i snøen. Da blir du fortere ferdig med bakken.